Kjære studenter, her kommer det en kort film om internasjonale maktforhold, og vi skal prøve å belyse hvem som har makt ute i den globale verden, hvorfor har de mye makt, hvordan utøves makten, og sant, hva er det som har skjedd la oss si, de siste 50 årene, hvordan endres maktstrukturene, og kan vi tenke oss inn i fremtiden? Bildene her illustrerer at det er sant, makt er ikke en ting. Sant? Makt er selvfølgelig den amerikanske presidenten, men makt er også multinasjonale selskaper som sprer kultur. Justin Bieber har makt fordi han har 60 millioner følgere på Twitter og en ultrakjendis. Sant? Makt kommer i mange fasetter, og vi skal prøve å få en slags oversikt og en forståelse for dette. Leksikondefinisjonen. Makt er evnen til å få noen til å gjøre noe de ellers ikke ville gjort. Internasjonalt så betyr det at i praksis store stater påvirker små stater. Sant? En liten nasjon som Norge, vi kan ikke gjøre som vi vil i alle situasjoner. Sånn er det bare. Sant? Og ofte kan man si at vi er feige som ikke tør å sette foten der og sånn, men slik har det alltid vært, og inntil videre sånn vil det alltid være. De store har makt over de små. Litt historikk, tilbake til sant, perioden etter 2. verdenskrig, så hadde man en tid med to supermakter. Og dette var en litt sånn skummel tid, sant, fordi begge hadde sinnssvake atomvåpenarsenal, og de kunne utslette hverandre når som helst. Men det visste begge to, så da gjorde de det aldri. Sant. På en måte var det en fin ting, og en maktbalanse. Men det var to lag. Norge for eksempel, vi var på laget til USA, vi handlet med USA, vi kommuniserte med USA, vi fikk kulturuttrykk fra USA. Og så hadde vi mye mindre med det, sant, den østlige siden å gjøre. Det var på en måte en skummel tid, men maktspillet var åpenbart for absolutt alle. Sant? Det var en enkel analyse. Alle forstod hva som skjedde. Det var på USAs lag, eller så var det på Sovjets lag. I dag, mye mer komplisert. Ting har skjedd. Etter den gang, sant? Sovjet kollapsa i 1991, og så var det USA som sto igjen som supermakten, og så trodde mange, ok, nå blir alle på laget i USA, og så blir det en flott, fin, fredelig fremtid, og så har ikke det helt skjedd. Denne Syriakrigen illustrerer det ganske godt. Sant? Det startet som en borgerkrig, et opprør mot han diktatoren Assad, og så har dette vært utviklet seg til et sånt helt sinnssykt komplekst maktspill, hvor ingen helt vet hva som er målene og intensjonene til alle. Jeg skal ikke gå videre inn i det her. Trykk på denne videoen, så får du en slags oversikt. Første innsikt i hva dette handler om. Og det belyser sant, hvordan makt har endret seg. En annen ting som vi må ta her, er liksom kategoriseringen av makt. Man snakker om hard makt og myk makt, hvor den harde makten selvfølgelig er den rent militære. USA er størst. USA med alliansen sin NATO er sant, ingen kødde med NATO, sånn er det bare. Men militærmakt er også blitt litt mer komplisert, sant, fordi det er sant, synet på krig. Sant, de moralske, verdimessige aspektene her har totalt endret seg. Så hvis det kommer gjerningegrupper med bare noen få tanks og godt med håndvåpen, så har man likevel betydelig militærmakt. Da. Ting er i endring. En annen type som vi også kan kalle for ha-makt er pengemakten. De som har penger, de har makt. Det vet alle. De kan få folk til å gjøre ting de ellers ikke ville gjort. Land har økonomisk makt, men sant, også store multinasjonale selskaper har økonomisk tyngde. Tech-selskapene, skal vi komme litt tilbake, sant, de har jo makt også av andre grunner. Blant annet sant, denne her kulturelle, ideologisk makten, det de kaller for mye den myke makten. Og den er ofte mer subtil, sant, og vanskelig å få øye på, men det er ikke noe tvil om at sant, USA de vil at verden skal høre på amerikansk musikk og se amerikansk film, ikke bare fordi de tjener penger, men fordi det gir, sant, indirekte sett, så gir det makt. Grubler litt på det også. Når det gjelder de store internasjonale organisasjonene, så er det sant, egentlig en lang rekke som dere kommer ha litt kjennskap til. Dette er bare noen av de største. NATO har vi nevnt, verdens solklart største militærallianse. Lille Norge, vi er medlem her, som betyr at hvis noen angriper oss, så får vi støtte blant annet fra USA, som i praksis betyr at ingen tør å angripe Norge. Det er en bra deal for oss. EU er blitt en sabla mektig organisasjon. Det startet som en sånn litt økonomisk samarbeid mellom de gamle fiendene Tyskland og Frankrike.
Og det har vist seg, ikke sant, det har skapt fred mellom de store landene. De handler med hverandre, og dermed så har de mye kommunikasjon, de har mye samarbeid. Og etter hvert så utvider det seg til det som er dagens EU, sant, hvor store deler av Europa er med. Det gjør EU til en av de største økonomiske maktene i verden. Verdens handelsorganisasjon kjemper for frihandel. Frihandel forresten, viktig begrep som det kommer å grubbe litt på når vi skal ha dette store globaliseringstemaet. Dette bildet er fra det årlige G7-møtet. De største økonomiene møtes for å prate og prøve å samarbeide. Også her har det vært mye støy etter at Trump kom til makten, da, som dette bildet viser. Og det er flere som du kan dykke inn i materien på egen hånd. Vi skal avslutte denne videoen med noen lister, litt fordi det er gøy, og litt fordi det kan gi deg noen tanker og ideer. Lenkene finner dere her nede, som dere kan ta en titt på. Dette er en maktrangering fra The US News, som er et sted som har forsøkt å analysere hvem er mektigst ut fra sånt gitte kriterier. Og ikke overraskende, USA er på toppen. De har masse ressurser, de har masse mennesker, de har verdens største militære, og så videre. Russland, ikke så mange mennesker, og ikke så store økonomisk lenger, men de har et vanvittig svært areal. Og de har atomvåpen. Kina, enormt store, sant? 1,4 milliarder mennesker, og økonomisk på full fart på EU, og militært på full fart. Vi skal ha et eget seminar om Kina. Klikk på den, så får dere resten av lista, og kan dykke litt inn i det. En annen gøy rangering å prøve å se på og grøble på er de multinasjonale selskapene, og dette kan måles på mange måter. Den første som jeg har tatt med er rett og slett klipp fra Wikipedia, de som har størst inntekter. Og her er det noen statlige selskaper i Kina, og så er det Walmart, gigantiske, sant, hva skal man kalle det, handelssupermarkedkjeden i USA. Noen bilselskap, noen oljeselskap, Amazon er på full fart på vei opp, Apple på full fart på vei opp. Ting kommer til å endre seg. Og en annen måte å se det på er sant, forventet fremtidig endring. Sant, altså hvem er høyest verdsatt på verdens børser? Og her er det nesten utelukkende teknologiselskapene. For ikke mange år siden så var olje- og bilselskapene her, men nå er det teknologiselskapene som har solklart høyest verdi på verdens børser. Alphabet er for øvrig Google. Og så er det to kinesiske selskaper her, det er verdt å merke seg. En annen fiffig liste er de 10 mest besøkte internettsiden. Ta en titt på det, sant, og bruk det i grublingen din, sant, over hvem har makt, hvorfor har de makt ute i verden. En tredje rangeringslista som jeg har med er fra Forbes, amerikansk magasin, som årlig kårer de mektigste menneskene på jorda. De har Xi Jinping på toppen. Kinesiske, jeg vet ikke om vi skal kalle han diktator, han er ikke det. Sant? Han er leder av kommunistpartiet, og dette er en enpartistat. Så Xi Jinping, voldsom makt. Putin er heller ikke liksom en solglad diktator, men det er heller ikke langt unna. Putin er leder, nei, Trump er leder for verdens største stat, men USA har maktfordelingsprinsippet. Sant? Trump kan ikke gjøre som han vil. Det samme gjelder Merkel. Jeff Bezos er mektig, rett og slett fordi han er verdens rikeste mann, enkeltmenneske, og han er sjefen for Amazon, som dere helt sikkert vet. Det er ikke en objektiv liste dette her, sant? Det kan måles på ulike måter, men det er sant, interessant å gruble det på. Avslutningsvis, så har jeg tatt med en siste liste, og det er fordi den er interessant for oss. Verdens største investeringsfond, på toppen av den, der finner vi, bam, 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 det norske oljefondet, som har sant, rett og slett enorme verdier som investeres på de globale, alle verdens finansmarkeder. Og det betyr at Norge, gjennom dette oljefondet, vi kan påvirke. Sant? Hvem som har mye penger og lite penger, hvem kan investere, hvem kan utvikle teknologi, hvem kan ikke gjøre det. Hvis Norge for eksempel trekker seg helt ut av olje- og kullenergi, og så skyter vi en haug med penger inn i fornybar energi, kanskje i atomkraft, så er det rett og slett så mye penger at det vil kunne påvirke hvilken vei verden svinger. Så sant, dette er sånn avsluttende litt spekulasjon. Kanskje sjefen for oljefondet like mektig som statsministeren og politikerne våre. Men det objektive svaret her er det ingen som har.
Tanken med denne her lille gjennomgangen er at du skal få en oversikt og være i stand til å gruble litt om hva dette handler om. Og så kan du selv dykke dypere inn i materien. Det var det, over og ut for denne gangen.